1, 2, 3. Det føles som om 1000 elefanter tramper inn i meg når jeg tenker på deg. Du er alltid positiv og følgerlig. Din stemme er så myk når jeg er syk. Du er som solen som skinner i mørket. Du er som vann i et fryktelig tørke. Du er min beste venn, og jeg gleder meg til vi møtes igjen.